Gamle, milde Satchmo, ansikt som julspor på sletten, som mull og morill. Sår på leppen, blod på munnstykket av messing, alltid raser solstormen i dine lungers kløftede tre. Alltid flyr en ravn på duevinger fra din søndersungne strupe. Nobody knows. Ser du alle de hvite hendene, Satchmo? De klapper. Hender som slo, hender som hengte, hender som splittet et mildt groende mørke med hatets brennende kors. Nå klapper de, og du spiller gamle. Synger Uncle Satchmo's lullaby. Svetten pipler, brystet hiver. En sol sitter fast i trompetens skinnende svelg, som gråten i en strupe. The trouble I have seen. Hvor ditt arrete smil gjør meg skamfull over mitt eget stengte ansikt, mitt knefall for skyggene. Jeg spør deg, hvor hentet du kraften til ditt opprør uten hat? Din skinnende tone av lys som gjennomstråler negrenatte. Svar meg, hvor stor sorg skal til? Hvor stor sorg skal til for å nære en ren glede? Og trompeten svarer langt bortefra. En røk av sølv, Mississippi.